Jeg har vådeligget en gang. Jo, men det var ikke meningen. Jeg var tilfeldigvis uten klær, han ved siden av også det. Så viser det seg at vi ender opp med å ligge. Det kom helt som det var vådelig, fordi det var ikke meningen at det skulle skje. Det bare skjedde. Høres ikke ut som vådelig. Men jeg synes det er litt sånn, det er litt dårlig gjort å ta han ene som skjøt. Jeg hadde vådereksjon en gang. Jeg våkna tidlig på morgenen, og absolutt, det var ingenting som var opppissende i det hele tatt. Det var ikke meningen. Jeg skulle ut og hente posten. Eller avisen, da. Ja, ja, ja. Og så se ned. Ja. Og det var, kan man si til naboen her og nå, det var ikke meningen. Det skal ikke gjenta seg. Jeg har også vært der. Jeg satt hjemme en lørdagsfølge og så på Kristen Gislefoss melde været. Nei. Og så bare boink. Det var også helt klart ikke med vilje. Det var ikke noe jeg... Ja, det er våde. Det er våde. Det føler jeg... Ja. Det er ganske vådete. Men, altså... Nå skulle jeg si noe lurt, så skal jeg si det en gang til. Nå skal jeg bare se ned i arket mitt. Mens du tenker på det, du har ikke vært borte i denne problematikken du... Nei, men jeg synes det er så artig å høre om. Slik, den type humor, det liker jeg veldig stor. Er det ikke? Jeg merker det, altså. Du har ikke en vådereksjon på gang når du lagde den der grisen står og hyller. Et bra at du har vært.